Det har jo omtrent tatt igjen ballgolf. I Norge så er det flere frisbeegolfbaner enn det er golfbaner. Mitt navn er Peter Lunde, og jeg er norgesmester i frisbeegolf. Frisbeegolfsporten har utviklet seg mye de siste årene. Fra søppelkasser og lyktestolper til 18-hullsbaner med ordentlige kurver dedikert til frisbeegolf. Det som er viktig er å klare å visualisere linja di på forhånd. Det aller kuleste er jo å kaste den perfekte, rette linja gjennom en luke i skogen. Vi kaster ikke frisbeen egentlig så veldig mye med armen, så kraften henter vi egentlig bare fra hoftene, så vi vil få disken til å gå da. Backhand, det er åpnet alle kaster når de kaster frisbee på stranden foran brystet ditt. Så har du forehand, som er det motsatte, hvor du har to fingre under og tommeren på toppen. Reglene er ganske like som i vanlig ballgolf. Frisbee også har vi tre ulike frisbeer. Driver, tynnere, ganske skarp, som går langt. Midrange, har du en putter. Denne bruker du liksom på det siste kastet inn i kurven. Finner frisbeer som går alle mulige veier i alle slags lengder, som kan guide deg gjennom skogens smaleste luker. Jeg har jo god tro på at frisbeegolf vil bli en av de store idrettene i Norge og i verden. For det er såpass lavterskel å begynne med. Så er det alltid deilig å være ute da, og ha en hobby som tillater deg bare gode vibes. Det kommer til å bli stort. Større. Større enn stort. Så hvis man har lyst til å prøve frisbeegolf, så er det bare å kjøpe seg en frisbee, og finne nærmeste frisbeegolfbane, så er man i gang.